Budala er en sidar til Gørdalen, i lita fjellbygd nordvest om Røros. Mange av karene i byten har lært seg å gjøre pinnstoler til forskjellige slag. En type kom til å dominere. Så vanlig har det her snikkerarbeidet vært, og så spesiell var den modellen de samlet seg om, at den etter siste hundreårsskiftet har gått under navnet Budarstolen. Da hadde stolen vært en kjent utenfor byten. Pinnstoler til forskjellige slag har vært godt kjent i vår del til verden i lang tid. Budarstolen er altså en av modellene, men han er nok ikke funnet opp i Budala. Spesielt med Budarstolen er formen på ryggen, med en bogge bøyd til to kjepper med tena og de to baktenene. De siste er en ekstra forsterkning til ryggstøet, noe som budalingene har lagt særlig vind på. Emnet til boggene kan være kjeppet til å selge rong eller annet som de hentet i Gørdalen. Heggen var best å sveie, sa de. De gjorde helst 10-12 stoler i gonga, ikke som de hadde emnet til. Først la de kjeppene til boggene til bløyting i et langt kar. Det var for at det skulle være lettere å forme boggene. Det gjerne Svein Budal må bøye over i kramle eller i boggokramle, og så sette den boggene i spenn. Etter i tid tek en borsken til boggotrea og heng dem opp til tørsk. Der skal de henge i minst 3-4 dager, helst halvåret, da held formen seg. Svein M. Budal er født i 1899. Han gjorde først storsinn, finn ble konfirmert. I førsten av saga høvla og båret deg alt for han, og dreibenken ble drødd med fot. Elektrisiteten kom i slutten av 1930-årene og gjorde alt arbeid lettere. Emnet til setet er godt tørska furu. Det slavet hadde de selv i byten. Til vanlig setter Svein dem sammen til 3 stykker, halvannet til 2 tom tjukk. Han bruker et gammelt storsete til å prøve om emnene er store nok. Generelt hadde de formet til alle delene til stolen. Dette kommer seg til at byten samlet seg om bestemte, en kan mest si standardiserte størrelser. I tillegg til dette slavet som var mest bruket, var det stoler med armstø, det var gyngstoler og noen størrelser til barnestoler. Til liminga brukte den hornlim, men i den senere tida har han bruket kalvaslim. Han gjør riss som han skal skjære etter, og så stikker en hål der han skal borre for tena og bogge og føtter. Ettersom han gjør flere stoler i en serie, gjør han denne merkingen på alle emnene med det samme. Bene sida skjær han til med sirkelsav. De krumme linene bak, her kallet kringle, skjær han til på bandsav. Før var det stikksav og råtterumpe. Hålet til føtten ble båret fra nedsida, først med 5/4 tom bord, så med 1 tom som går gjennom setet. Hålet for boggene og for tenene, båret overfra.
Til hålet for boggene, borren med 3/4 om bord. Til tenene er det halvtoms. Alle hålene skal ha en skjev vinkel til stolsetet. Til dette gjorde de seg spesielle hjelpeverktøy til å stø opp arbeidsstykket i faste skråstillinger. Med å snu stykket får den samme vinkelen til bå siden. For tenene trenger en 3 flyttinger. Først for baktenene, så for midttenene, og til slutt for ytertenene. Etter det båret for å gå siden, pussen setet på fresen. På pundsida skjærer han inn sporen for rekspolen. Han må skråstille arbeidsstykket 2 veier, så sporet får rett forma. Så må det pusses, selv om at reksponene kan drives godt inn. Reksponene skal stive opp setet og holde det sammen. Her må man ikke bruke lim. Om man gjør det, går det galt. Setet kan sprekke om veden svelger eller kryper med forskjellig fuktighet i rommet. Med reksponen på plass er setet ferdig. Hålene til boggene som tenene skal inn til, skal ikke være gjennomgående. Avstanden merker en tå etter hålene i setet. Retningen tar en på øyemål. Emnet til stolføttene er til bjørsk. Til tena kunne det være bjørsk eller furu. Det her vekste mye til i Budala. Emnet var fra før kappet opp i passelig lengde. Og det var spesielt det her som tok opp mye plass da den ble lagt til tørk i høye stabler ute i solveggen. Stablene var et vanlig syn på hver ene av spår. Føten dreier en år selvsagt mangt år i slengen. Form bruker den her som ellers. Selv om at ringene, den enkle dekorasjonen, kommer på rett plass, og forma ellers blir som hun skal. Småtrea er stykking mellom føtten. Spensla blir de også kallet. De ble dreia på samme vise. Tenhund og baktenhund er enklere i forma. Smalene bare veikt av oppvekten mot boggen. I føtten må det bores hål for småtrea. Småtrea er dreit selv at de passer trangt i hålet. På sammensetninga blir sittende godt i liminga. På det mest kunne en mann gjøre 100 stoler på en vinter. Dette var attåtarbeid, særlig milde åndene. På det viset kunne folk ordne seg lite attåtinntekt til det fjellgarden ellers kunne gi. Framstilling til budarstoler var i lang tid viktig nast husflidsarbeid. Særlig var det vanlig at de hilt til med arbeid på stuelofta i andre høgda over stua. Her på Nyrønningshøva har Svein Budal sin egen verkstad med spesialutstyr for stollaging. De tror at en Arnt Svardalsmoa gjorde den først budarstolen. Det var rundt midten av det førre århundret. Det kan ha gått mange tusen stoler av turbyten siden den tida. Noen har kjørt last til Grunnsetmarten. Det var førre Svein Budals tid. Til Levanger og til Trondheimsmarten. Stolhøvene kunne jo være høye som hus oppetter Munkgata i Trondheim. Svein leverte også til en butikk i Singsås.
Da gikk han somtid på ski over fjellet med 3-4 stoler på ryggen. Prisen 2,50 kroner for stykket hilt seg til langt ut i 1930-årene. Mye peng fikk de alle for arbeid, og mest alle sammen har med tida gått over til andre arbeid, på samme tid som andre fremstillingsmåter har konkurrert ut handverket. Likevel gjør noen enda stoler i Budala, mer for å bruke tida til noe de trivs med enn for alle pengene. Etter at føttene er limt på setet, ble det slin i en motkile i årrette overfra. Kilen må stå på tvers til langveia i setet, ellers kan setet sprekke og festet gå opp. Etter høvlinga går han over setet med sikling. Høyta på Bogon har en spesiell mal til. På malen er det merket av høyden fra setet til øst på boggene for medstoler, armstoler, vanlig stol som denne med høyde på 43 cm, og for 3 ulike høyder på barnestoler. Skrålstillingen tegner med det samme. Tenene er slin lenger ned enn det de skal være. Boggene må festes ekstra godt til setet. Feste for årrette, motkile, nedafra og opp, og attåt er de kommet til at det er best med en spiker inn fra sida. Tenene kan nå bli drivet inn oppatt og inn i hullet i boggene. De to baktenene, det vektunast merke for budarstolen, gjør at stolryggen står støvar. De tek opp trøkket attover om en kviler ryggen mot støvet. Nå er alle delene på plass. Siste finpussen med sandpapperet, og nå er stolen ferdig.